Hei alle sammen, velkommen til en ny video, og denne gangen skal jeg gå gjennom grafisk løsning av likninger. Både lineære likninger, det vil si av første grad, der vi har bare ledd med x, og også til slutt andre grads likninger, der x er opphøyd i andre, men det skal være bare grafisk. Ok, så først løse lineære likninger grafisk. Vi har en likning, 2x minus 4 er lik 5 minus 6. Dersom vi skulle gjøre det ved regning, skulle vi det gjøre slik. Så 2x minus 4 er lik 5 minus 6. Jeg setter alle leddene med x på venstre side og alle leddene med tall på høyre side. Så da får vi 2x pluss 6 er lik 5 pluss 4. Vi får 3x er lik 9. Vi deler med 3 på begge sider, så vi får x er lik 3. Så det vil si x er lik 3, og hvis vi erstatter x er lik 3 i 2x minus 4, vi får 2 ganger 3, 6 minus 4, vi får 2. Og hvis vi erstatter 3 i 5 minus 6, får vi 5 minus 3 er lik 2. Så begge sidene er like store. Hvordan gjør vi dette grafisk? Så det er det jeg har gjort. Jeg har skrevet disse likningene i GeoGebra. Og hvordan vet jeg hvilke jeg skal skrive? Nå vi har to sider, venstre og høyre side. Så dette kan jeg skrive som en funksjon, u er lik 2x minus 4. Og den som er på høyre side, kan jeg gjøre det samme. Kan jeg skrive som en funksjon, u er lik 5 minus 6. Og løse grafisk. Det skal finne verdiene der disse to funksjoner krysses. Så vi går tilbake til. Så jeg har skrevet u er lik 2x minus 4 og u er lik 5 minus 6. Så hvis jeg velger kommando skjæringspunkt mellom to objekter, mellom disse to funksjoner, hva er det vi får? Jeg får et punkt som er x-koordinat 3 og u-koordinat 2. 3, 2. Og den x-koordinat som er 3, så x er lik 3, det er løsningen til denne likningen. Så jeg skulle ta bildet av det. Jeg skulle sette det her, og da hadde jeg skrevet at x er lik 3, fordi det er den x-koordinat til skjæringspunktet. Så det dere må gjøre når dere skal løse lineære likninger grafisk, det er å skrive to funksjoner, som er uttrykkene til venstre og høyre side. Dere skal velge kommando skjæringspunkt, og dere skal finne ut x-koordinaten til dette skjæringspunktet. Ok, hvis vi gjør nå 3x pluss 4 er lik 2x pluss 7. Ok. Så da jeg skriver, det var 3x pluss 4. Så jeg skriver u er lik 3x pluss 4, enter. Og så jeg skriver 2x pluss 7. Så u er lik 2x pluss 7, enter. Så jeg ser at de krysser litt lengre opp her. Ok. Så jeg tar skjæringspunktet mellom disse to.
Da jeg får et punkt, skjæringspunkt som er 3,13. Så da krysses, og jeg må ta skjermbildet av det jeg gjør i GeoGebra, selvfølgelig, som vanligvis krysses i 3,13. Så det vil si at x er 3 og u er 13. Men da vi tar bare x-koordinaten, så det vil si at x er lik 3. Ok? Vi kan kontrollere. Så 3x pluss 4 er lik 2x pluss 7. Hvis jeg erstatter x med 3, beklager, får jeg 3 ganger 3 er 9 pluss 4, og 2 ganger 3 er 6 pluss 7. Og 9 pluss 4 det er 13, og 6 pluss 7 det er 13. Så det vi får når vi erstatter x i disse to uttrykkene, det er u-koordinaten. Ok? Men svaret på problemet, det er x er lik 3. Det er den x-koordinaten til dette skjæringspunktet. Jeg skal ikke gjøre den B, det er akkurat samme prinsipp. Nå, hva skjer når vi skal løse lineære likninger grafisk, men vi ikke vet ennå hva er likningene? Så for eksempel, vi har en oppgave der Ole skal ta taxi fra flyplassen til sentrum, og han får to tilbud om å finne hvilket som løsner seg. Tilbudet betaler 300 kroner i startpris og 5 kroner per kilometer. Men tilbud B, det er 60 kroner i startpris og 15 kroner per kilometer. Bestem grafisk hvor langt det må være fra flyplassen til sentrum for at tilbud A og B skal koste like mye. Ok. Tilbud A. Det er 300 kroner pluss 5 kroner per kilometer. Hvis vi kaller x antall kilometer, så da har vi 5x pluss 300 for den første funksjonen til tilbud A. For den tilbud B, da det er 15 kroner per kilometer, hvis det er x som er antall kilometer, det blir 15 ganger x. Så 15x, og så pluss en startpris som er 60. Så da har vi vår to likninger. Så vi går til å løse dette grafisk, akkurat som vi har gjort. Så nå det er akkurat som vi har gjort i den nummeren. Jeg skal løse den der, og så åpne det igjen. Så da har jeg skrevet u er lik 5x pluss 300. Og u er lik 15x pluss 60. Og da jeg ser at skala til koordinatsystemet er veldig. Så da jeg skal endre aksene. Og da får jeg skjæringspunktet. Så da jeg bruker kommando skjæringspunktet. Jeg trykker på disse to funksjoner. Og jeg får 24 og 420. Så da vi får skjæringspunktet. Som er 24,420. Det vil si at de koster like mye da disse to funksjoner skjæres med hverandre. Det vil si at x er lik 24. Ok? Så det vil si de koster like mye etter 24 kilometer. Og hvor mye koster turen? Så da det skal være svaret 24 kilometer. Og hvor mye det koster? Det er den u-koordinaten. Så vi hadde u er lik 420,
Så det vil si det koster 420 kroner. Ok. Så her er det en oppgave som dere kan prøve selv. Så da vi kan finne sammen hva disse to funksjonene. Så hun vurderer to ulike kollektiver som opererer med følgende prismodeller. Bilkollektiv og grønne biler. Så for den ene skulle det være hvis x er antall kilometer, så u er lik 3,8x pluss 270. Og den andre med så fremtid bilkollektiv og u for grønne biler. Det skulle være 2 ganger x pluss 360. Så da man skulle skrive disse to funksjonene i GeoGebra, finne skjæringspunktet og da finne x når disse to er likt. Og vi skal se hvordan vi gjør det i CAS. Så jeg går dit. Jeg skal vise CAS, og da jeg skal skrive disse to funksjonene. Så den ene var u er lik 3,8 x pluss, jeg må sjekke, 270. Den andre var u er lik 2x pluss 360. Sånn. For å løse dette med CAS, og da det er veldig viktig at dere følger, jeg må markere disse to rad. Så da jeg markerer det første rad, jeg trykker på kontroll, markerer den andre rad, og trykker x er lik for løs. Da får jeg x er lik 50, og u er lik 460. Så x er lik 50, så det vil si det er etter 50 kilometer at det er disse to skal koste like mye. Ok, og det var svar i B. Og så hvor mye det koster, og vi har sett at det er u-verdien, og det er 460 kroner. Så i CAS, dere skriver disse to funksjoner, og så dere markerer rad 1 og rad 2, dere trykker på x er lik løs, og så dere finner disse x og u-verdiene. Nå, hvordan skal vi gjøre dette når vi skal løse grafiske likninger som er andregradsligninger, det vil si at vi har x i andre? Ok. Så først har vi x i andre minus 2x minus 3 er lik 0. Så da først jeg tegner den funksjonen, ok, og det er det som ble spurt. For å finne når det er 0, det vil si det er hvor funksjonen krysser x-akse. Og vi ser at det er i minus 1 og 3. Så vi har to løsninger. For å velge dette, velger vi nullpunkt. Så når en funksjon er lik 0, det vil si å finne nullpunktene. Og så jeg trykker på den funksjonen, og jeg får 2 punkt, 3, 0 og minus 1, 0. Og for å finne svaret til spørsmålet, må jeg fokusere på x-koordinatene. Så det er 3 og minus 1. Så her skulle det være x er lik minus 1,